Hei, og velkommen til kanalen. Mitt navn er Marius, og nå, folkens, er det lenge siden jeg har laget noen videoer i det hele tatt. Som jeg sa i oppdatering siste gang, så har jeg problemer med lyden. Jeg har hengt om sånne skumgummi-ting, tang, foam, et eller annet, hva det heter for noe. Jeg fant det på eBay. Eller jeg fant ikke, jeg spurte en som hadde det samme på veggen. Så var Helene veldig snill og skrev hvor han kjøpte den, så da jeg har hengt opp 12 stykken rett bak PC-skjermen her jeg sitter nå. Den preger nå, så skal jeg få overpriset gå inn i den, og så skal det dempe det. Så det finner vi ut. I dag så tenkte jeg skulle kjøre en gang med Black Market igjen. Det er ganske lenge siden jeg har gjort det. Jeg tror jeg har laget bare to også. Men jeg har 633 points, eller 32, eller 22, eller hva er det? Og så er det en liten sånn test på å se om jeg har ekko eller ikke. Så hvis det er ille, så si fra. Ok? Jeg kan gjerne si fra i kommentarfeltet under om hvordan lyden er, om det er greit. For det vil jeg sette veldig pris på. For jeg er litt sånn frem og tilbake og bare ekko. Men i dag så skal vi ta Black Marketing. Black Market mener jeg. Jeg har 622 av det. Jeg regner ut at det er 30 rare. Nei, ikke sånn 30, jeg mener 20, sorry. Så da kan vi se. Jeg håper jeg får den MP40, er det den heter, eller? Så da kan vi egentlig bare kjøre på. Jeg skal ha... Ja, jeg har 200 points nå. Nei, det hadde jeg ikke. Ja, nei, vi bare kjører på den første vi. Og så ser vi hvordan det går. Det er rare, det er ikke noe vi må med, egentlig. Det som er så fint med Rare er at du får Cryptic Keys tilbake. Jeg prøver, jeg vet ikke hvor mange jeg tar av Rare før jeg går til Common, eller hva jeg gjør for noe. Så det er ikke. Epic. Eller vi skal bare kjøre på Rare med en gang. Det finner ut. Nå er vi på tredje case-åpningen her. Ok, det var bare én. Det var egentlig ikke noe bra i hvert fall. Nå fikk vi et eller annet. Ikke helt hva for noe. Se her, vet du. Prestige. Epic. Ja, nei, vi bare kjører på vi. Jeg vet ikke hvordan du får den nye våpenet, om det er... Om det er... Nei, ikke. Vi prøver å komme, men bare for moros skyld. Ok. Ok, det var bare å komme den en gang til. Ok. Det som skjer med er at du får bare komme, og så får du ikke noe tilbake igjen. Ok, nei, nå fikk vi to kompere, da går vi tilbake til Rare. Det var mye mer morere. Hei! Og der fikk jeg tilbake 5, ser du. Ok, det var mye mer morsommere det, enn å ikke gjøre det. Legendary. Den bazookaen har jeg ikke begynt å... Eller den... Jeg bruker som egentlig dem til å skyde ned fly og UAV og sånn, men jeg har ikke begynt å bruke noen andre som gjør nå. Oh, epic! Er det mange kaster jeg må åpne før jeg får det våpen, ja? Og så er det her ikke. Den Geist Batter, den bruker jeg jo nå. Jeg bruker den Grenade Launcher-tingen eller hva det er for noe. Se her ikke. Check it out. Ok, folkens, vi kjører på. Oi, oi. Håper jeg får noe... Oi. Don't sell too many of these. I'm closing shop early today. Jeg vet ikke hva den da var for noe. For. Men vi kjører på, vi. Okay.
Fikk jeg ikke den da? Jo, det tror jeg. Jeg skal prøve etterpå å dobbelt... Oh, epic. Jeg skal prøve å, hva heter det? Duplicate points, eller det heter det? Hvis jeg får tilbake meg, det er så mye bedre, vet du, får du poeng tilbake igjen. Epic. Jeg tror man har mange sånne her for å få den MP40-våpen, eller... Jeg har fått Diamond Basalt Rifle, så det er klart i mellomtida. Nesten ferdig med submachine gun nå. Tror jeg ett, to, det er en to, eller? Så det kommer seg. Åh, oh, flying card. Ok, jeg måtte ha 7, ja. Ok, vi har 83 til. Kanskje 4. Ok, det må gå dårlig. Så der, vet du. Åh, oh, det kommer seg. Ok, la meg få hva for sni... Ja. Åh, jeg pek. Yes. Jeg har råd til en til. Ok, kom nå. Ok, tiden har vi råd til en sånn vanlig en da. Ok, det er en igjen. Så da, den er det ikke, Burn Duplicates, Burn Duplicates, Black Marker. Ja, hvis vi gjør sånn. Ok, da fikk vi det, da kan vi ta en sånn til. Ok. Nei, det var bare vanlig. Nei, men da var det den videoen, da var 28 minutter, altså var det lenge det. Det var mye poeng, så det. Crypto Keys. Da snakkes vi i neste video. Den kommer veldig snart. Jeg bare håper vel at jeg får redigert den sammen med en ordentlig sånn jeg vil ha. Også må dere gjerne være så snill og svare om like og ikke. Det hadde gjort meg veldig mye. Ok, men da snakkes vi i neste video. Takk for meg, og ha det.